Jeg vet ikke hvor tid denne gilde har vært tatt i bruk her. Ja, jeg tror denne gilde har vært bygget i 3 eller 64. Den første årstallet jeg har på veggen er jo 68. Ja, men. Er doen dette her, du? Ja, det er litt i dag. Han er fremdeles i bruk. Jeg snakker imot meg selv, da. Mot seg? Men ofte han kommer veldig sent. Nå kan han komme baklengs inn i noter, og så ser jeg noe. Åja, han kommer baklengs inn i fugleburet. Det er kasse. Jeg vet ikke, han kan vende meg. Når jeg ser noe, så ser det ut som en mye større åpning i mellom enden på begene, da. Enn det var når vi sette ut. I forhold til fra tønner og bort i land? Ja. Når vi sette ut, så synes jeg det var så veldig nært ifra. Ja, hvis du går bort der og ser, så føler du at det er nært. Men herfra ser det noe bra ut. Ja, men så er det bort en helt annen passasje å se. Ja. Det er nok bare et synsbedrag. Ja. Hva er du dette da? God morgen, vi nådde Trondheim klokka 2 i natt, artig, jeg fikk vaske fôrhøsteren. Det er bra, det er det som til. Vaske fôrhøsteren, driften i Trondheim. Jeg fikk vaske fôrhøsteren, jeg hadde tenkt å tilby seg ikke opp gjerdet for værene på Naustleithaugen, men fikk ikke tid. Tror at værene må flytte snart, det har du sikkert tenkt på også. Ha det bra. Ja, det har jeg tenkt på også. Hva er det da for hette? Hette, ja. Hva mener du med? Da er det stor sjanse for at... God sjanse. Ja, ja, i snuen. Når han snur. Det kommer laks spesielle tider med... For eksempel når strømmen snur. På denne plassen. På denne plassen, ja. Da er det hette, jeg sier. Åja. Da er det hette. Det var helt nytt. Hette mye. Han er i skaut på den, så er det hette for at han finner seg i... Åja, at det er sjans. Ja. God sjans. God sjans. Ja vel. Da har jeg ikke hørt før. Det var nytt. Dette... Ja, du liker sånne ord. Okay, ja. Da er det berget nå. Da er det flere. Nei, nå kan jeg reise hjemme ut. Ja, nei, men det var jo kysse. Det var... Nei. Nei, jeg forteller dette greier om at... vi hadde en liten passiare frem i gravelen, da du skulle, før du skulle fare og enda igjen, da har du fortelt om alle mulige slags ulike ord for krakk, eller krøtja, eller skår, eller brytja, eller brytja. Brytja, eller brytja, eller skår, eller... Eller krakk, eller krøtja. Bytja, og bytja. Bytja, og bytja. Og krekse, og krøtja, og krakk, og skår, og... Nei, det var flott. Bare rundt Otafjorden? Nei, jeg var nok utifra i både Røyne og Mellan og Østrem. Altså, alt i alt, og så er det. Ja, men da var det kjekt at du fikk deg et nytt ord. Nå er jeg ikke en reiseradio nå. Nei. Har reiseradioen vært her? Har ikke vært her flott? Norge rundt har vært her. Helt da. Er det lenge siden? Ja, ikke han er mer skyldig. Norge rundt var det 2002. Norge rundt? Ja. Hvem var det som satt her da? Og på igjen og ønsker god morgen og velkommen til... God morgen, det er fryktelig tillegg. Hei, god morgen. Det er fryktelig tillegg. Her er poppasending. Er det flott? Ja. Ja, husk er det nyheterne. Det er Kristine. Det er flott. Det er typen. Det er typen i skunnen, det er flott. Det er sikkert.